Facebook-sjef Mark Zuckerberg sa I en uttalelse at de ikke... Nei, han sa ikke det. Men heter han Zuckerberg? Ja, men sier du Zuckerberg? Zuckerberg, eller noe sånt? Zuckerberg? Zuckerberg, ja. Zuckerberg. Det var veldig mange krav til bare å uttale et navn der. Ja, ja, men altså... Zuckerberg. Han heter liksom... Du som har vært I USA, du... Zuckerberg. Ja, men skal jeg si det sånn? Ja. Face, the boss of Facebook, Mark Zuckerberg, sa I en uttalelse. Jeg kan ikke, det blir kraftig. Åja, oh, jeg synes det var fint sånn. Synes, synes du? Ja. Facebook-sjef Mark Zuckerberg sa... Jo, jeg synes det høres helt topp ut. Ja. Det blir noe litt... Nei, ja, men tror du han presenterer seg selv som «Hi, I'm Mark Zuckerberg». Ja, hvis han I Norge, hvis han hadde tatt seg bry med å komme til Norge, så kanskje. Ja, jeg usikker. Facebook-sjef Mark Zuckerberg. Du hører jo selv at dette ikke går. Ja, men nå dere maten opp I et hjørne. Ja, det jeg. Bare gå videre, du. Nei, en gang til. Zuckerberg? Vi skal ikke si noe. Ja, vi lover. Nei, det, du sa det kommer til å bli veldig morsomt. Det ble veldig morsomt. Det var det beste du nå, altså. Jeg stoler på dere, men jeg stoler ikke på de der. Facebook-sjef Mark Zuckerberg sa... Vet du, det jo, det jo, jeg kommer jo til å vinne dette her, for det jo, jeg kommer til å fortsette til dere ikke ler lenger. Facebook-sjef Mark Zuckerberg sa I en uttalelse at... Men det den der stemte Zuckerberg. Ja, men det var dere som ba den. Halv amerikansk og så norsk. Du må enten gå for Zuckerberg eller Zuckerberg. Ja, jeg synes det. Zuckerberg, ja. Jo, nei, men du I nærheten, altså. Men skal du si Mark? Nå må du si Mark. Mark. Mark Zuckerberg. Ja, da må du ha engelsk etterpå. Hvis du sier Mark, så må du ha... Mark Zuckerberg? Mark Zuckerberg. Ok. Mark Zuckerberg. Jeg tror jeg må se ned. Jeg tror det lettere å gjøre sånn. Mark. Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg. Å, herregud, ass. Du har gjort dette før, Jon, det... Ja, ja. Det ikke første gang. Nei, men da vi begynte med Nytt på Nytt, så fanns ikke internett. Så da hadde vi ikke dette problemet. Nei, skjønner. Facebook-sjef Mark Zuckerberg sa I en uttalelse at de bryr seg like mye om alle mennesker. Unnskyld, like lite skal det selvfølgelig være. Og så var det ikke morsommere enn det. Det var kjempe morsomt. Okay. Jeg likte det kjempegodt. Jeg synes det, jeg skal klikke like på den. Ja, ja.